Hei, hjertelig velkommen til Verklighets.fo, og I dag skal vi ta oss om trobara virke, eller virksomme. Og I en omtryggvande øye at ha avhåa for trobara virke. Kristendomsens virke jo troboan. Ta seg Jesus fram og tala til torre og sier, «Meri gjer vi alt valg I himmelig og gjør. Fær du ut og gjer ødel folkesle til lærersbøyner. Døybetar I navnet færisens, sonarens og hele andans. Og lærer tar halda alt og jeg har bøy I tikkun. Vi tikkun alla dier, lyga til enda tøyerinnar. Vi tar du aldri hørt evangeliet. Hadde mennesker ikke vært villig at båre til gode tøyende til enda gjerne. Og vi og to skylda som sånntryggvande atler mannaten I evangeliet. Jeg stand I skuld, bæg til grikkar og ære tjauer, bæg til vois og favvis. Jeg tog for min part til røyer å kunngjøre evangeliet, og øsen for tikkun som I rom. Så jeg skammes ikke ved evangeliet, det jo kraftgods hver til flesta som tror, bæg jøda, fyrst og grikka. Skulle ånder framtiden I avhaldande høyre om Jesus, som vit, så må vi brøye gledebåskapen om Jesus ut. Fri frelsa, vi trygg. Men kanskje du spørst, hva kan jeg gjøre for å hjelpe å få gledebåskapen ut? Kanskje du vokst ikke nek trobara virke, men vil gjerne vite mer, men vokst ikke gosso. Skal du få avhåa for trobara virke, som en tryggvande øyre heva, så det minst allig hese tjejstigende nei. Og du kanst bygja. Hekt øyre var akkurat fyrsta plass av listan. Ongi du til fullnar at virusmeta, gosso tødningarmidjel og områdende bøn I samband med heims evangelisering. Tøy bøn fer vi I bardea fri ånder. Vi strujast I bønene. Jeg var frasleter høysa tikkun, han som bøye tikkara, tjener Kristi Jesus, som alltid struer for tikkun I bøn og søgnon, at de skal standa fullkommen og fullvis I øtlom vilja gods. Ein sanger sier, av fjærsgott noen økjon, menger undreisk fui, tar det øynfalde år, sluga avvirskan gau. Tar visst du ikke at det var tog at ekkurskurer men høyma tvøyr eller trudger bau. Årsøkken at fleste bøner okkara utan liv og ahoa, at det så vanlige. Be vi bare, Herre signa alle trobarar, så misser vi kjøtt og ahoa. Du vil ha unga møveløyga for å vite når bøner okkara vil svære. Og en motivasjon for å be nemlig at vi sørger at bøner okkara har avvirskan. Men dette kan være løst vi, at du først en bønerlista vi trobaron som god legger til av hjertet at be for. Trobaron som du kommer I tankar om, kanskje nekker du hit eller hørst om. Hver jeg fyrir du møter en trobara, så vast ikke at god fyrrega tar vi noen endamale. God ønsker at du skal hjelpe til I bøn. Minst til at trobarar ikke bare trobarar regnskillen. Tar alle sanne kring heimen. Øysni fløyre I fyrjon. At det fløyre som virker for herren parstvis, og hava tørv av bøn. Og årsøkken til henne kanalen, eller heimasiden, Verklighets.fo, har vært så større sikning og at jeg kan avholde gjøre det. Vekna bønene, som tryggvande jeg har sendt opp til god for hesen virksomme. Men de tror bare gjeva gleder, tryggvande og jeg har ahoa, et bønerkort vi mynd, navnet og adresse, og vanlig vi stuttar I ahoidan bønerstol. Hefte forteller at en unge maver og I noen estelenske bøye har dekka veggene I huset søgnen. Vi slugen mynden. Han minnes kventar trofast I bøn. Og du vet ikke til øysene. Og et heimskort øysene en god hjelp. For at halda skil av og hava ahoa for trobar virke kring heimen. Du kan bruka lidere pinnar for å minnes hvert har virka som du bier for. Og hende hatt gjøres bønner til en mora mivisar og livande. Gjørst du trøtter og mødleser I bønnerløvene, så hugsa at kunne møte afrikaneren, kineseren og ørn I himmelen, tog to bæ. En sang sier, tog to bæ, teg og I myskri hulete, hava ljose se. Glede bådskaperen gåe, nåttar myskri ræk av se. Krossens bådskaper, og gømde vær så lengande, hever loksens livtøyman både, tog to bæ. 2. Du kan skriva brev eller mail. Trobar menneske og så vidt. Og gledast har derfor gaver post eller mail. Hava tar nærkende åpne brev fra ter. Utanlanda heita særlige glettar og hårdt høyman fra. Der har du gleder svære spørningen om verktøyra. Og der vil du også sagt deg fra nøkken trobeløykon. Du tar vite at du kan strujast for tøyre utbøn. 3. Du kan senda gaver. Du kan skriva dem pening I håndene, ta der vidjan, eller senda dem en peningegave gjennom banken. Peninger kan også være stendet til ståner som hjelper trobaren, og tar senda gavene vi til trobaren. Det alltid godt at kanna etter hjelpersoneren avlidande, og også vite gavan for alt som man til trobaren.
Hefte vi mestjer at det nøyot a sia at tryggvandi oia ikkje a stola nøkron trubara virkje etla trubara som nokta nekka sannløyga og i biblene. Slik truban heldre en forring enn en hjelp i virkje herrans. Gå og brukt klæger. Det kommer nesten alltid vel vi. Og en klæger given en innfødden kunne være første stiget og en kjeto av hendingen som venter hånden borster fra avgoden at han til livende gode. Anse etter at klægen røyn og velbøtt og husk til det veverleie til å være sendt til. Bøker, blø, bom og annet. Smagepakker heimanfra utländsk trubaren ofta til stora glede og ukka. Jo betur du kommer att känna der, jo betur kommer du att vita hva du skal senda til dem. Det kløkt å få vita fra trubaren eller onkeln som vet hvor beste maten å senda og mestja pakkene. Pakken ikke mestrer noe vel, kan det være at trubaren kommer at gjalda storan toll. Men det som vilje gjerst alltid en utvever. Hever du verjan og ahua at jeg vil trubarvirke, skal Herren vise deg kvosso. Hefte forteller at en høyljersta tryggvandi husmauer i Michigan arbeider hver sommer i en blomsterbo. Hun sender alle pengene hun vinner og hender hot til kristne bo virke utenlanda. Hefte forteller at en maver, Robert Ashtington fra Leeds, en student i Cambridge, bor i en onkelrumme og gjør seg maten sjølver for å spare penger til kristne bo virke. Han gav nesten $30 millioner. Vi tømmer tredjen at det skulle brukes innan 25 år av Østjøn, her ikke trubarvirke heiver i avur. En papperslepe var funnet at han hadde deg hans her, og hese år stod av honom. Vi glede skulle gulve ved sjongmoen, en kasse stålemoen og en annen kasse bormot, heldur enn at mennesker får fortapt til tømmer fattais kunnskap om Jesus. 4. Du kan lese gode bøker om kristne påvirke, og der vil jeg åpne dine EU for vandamalen, røyndon og måtløse i hesson verste, men også kvøyde og ahua tøy, for større herdal gods og trofasten hermon. 5. Du kan stjæs halda i at tro bare bløvun, at la bønnerløtene. Hun sa sjåleis ut. Da du leser deg først av sanna, at sannleggen virkelig bare spennende enn søver. Du leser om bjergingar og underfodlan hot, dyrøber bønersvør og evangelium stordarig og framgångt. Og du kommer kjenne deg glian i hvordan høyer at være en sann tryggvande. Og du får kjenne deg etjan at løyja smøre Jesus. 6. Du kan syna trubaren vinsemme. Ta i der vidja samkommotina, gestablutne og flottninger, bilturer, vanlige tørver. Kristenheim våren ard og sikna vi vidjan at trufesten trubaren båber om krossens. Glöm ikke å være gestablu, så her vi hava nøkker utan å vite at jeg har haft øyntler til gester. 6. At enda kanst du være viljer affæra, om Herren skulle kalla til. Du kan spyrja via vidja trubaren, etla trubarar som du trofast til å bifyre. Det tugninga mykje er vera fullkomlig ivergivning til god, så han kan rokna ved lytne tøynon. Onker skriva, i bøne til og i navn i herrens, fær ikkje ni avløgan vi klæven tøynon dolkaen er blåi av salon, men gjev til utan treider av høylun hoa og i tjenesto til herra og mostra av tøynon. Affæra irum her gjør omgang til trobara. Byrja vi å fortelja mennesken om Jesus som to borstemiddelen. Det sagt av røtten, og nok før anten en trobare eller et trobare øke. Byrja i tøynen Jerusalem, her i fargen, her to borst, og god kan kjøtt vikka til sjønæring og røpka landamarsk tøyne. Men de skulle få kraft til hele anden kjem i vitikken, og de skulle være vittnemoine, begge i Jerusalem og i Øtland Judea og Samaria og lykka til enda gjerrinnar. Ty mer tider at god vil sett okkon apostlar fram som tår, og i minst hava toja, som de dømter, sjånlager vid våren heimenom, bei og enklon menneskjon. Videre darar for Kristus skuld, men tider klauger i Kristus, videre voiger, men tider sterster, tider høyreier, men videre vannherder. Nøkor var òsne kattla at hana heim i fyrjon, men var ikkje heim i fyrjon så tog han slanga der sofna. Keith Green singer, Jesus rose from the grave, and you can't get out of bed. Jesus røys ur grøvene, og du klarer ikke å komme opp på sjøngjene. Lät det ikke være sagt så om det, men tæn gode av ødlun hjertatøynen og at det er saltøyne. There is never a reason strong enough for not praising the Lord. Til omgang du en årsøk no go, fyrir at du kan stekka tæna herren. Herren er så større. Han gjør så ometaleg for meg og te. Vi har ikke råd å spille tøyene borster, som vi snakket om i sørste vika. Tän honom. Neste fer kommer det nok å høre fra meg nere fra jeg får nemlig affærast. Så vi ses just. Bye!